hjertelig velkommen til TESS-magasinet. Magasinet hvor vi ser på litt spillnyheter fra den siste tiden, samt hva som har skjedd i Telia eSports Series. Vi starter med nyhetene. Hearthstone, kortspillet til Blizzard, får samme behandlingen som WoW Classic. Så hvis du spilte spillet da det kom ut i 2014, og synes det har kommet ut alt for mange nye kort siden da, så kan du glede deg. Hearthstone Classic går tilbake til de 240 originale kortene fra da spillet kom ut, og har Blizzard funnet en formel her med å gå tilbake til det gode gamle? Det gjenstår å se, men vi får i hvert fall noe å kose oss med mens vi venter på Overwatch 2 og Diablo 4, som trolig ikke kommer i løpet av året. Mer informasjon kommer nok i løpet av årets BlizzCon Online, som går av stablen 19. og 20. februar, og som seerne kan se helt gratis for første gang i historien. Her hjemme i Norge så spiller barn mer enn de gjorde før pandemien startet. Noe som ikke burde komme som noen overraskelse på noen, for å være helt ærlig. I undersøkelsen som ble gjort av Ipsos på vegne av Blå Kors, kommer det fram at 55% av foreldre er bekymret over barnets spilling i større eller mindre grad, men også at det er færre nå enn før som er bekymret for at gamingen skal gjøre barna usosiale. Det er tøffe tider for oss alle gjennom denne dugnaden, så det å prøve å forstå seg litt mer på barnas interesser er i hvert fall mitt beste tips til alle usikre foreldre der ute. Nå over til League of Legends og da Telia eSports Series. Seriespillet begynner å nærme seg ferdig, som vi kan se på tabellen her. Som nevnt i en tidligere episode er det topp 4 som går videre til sluttspill, og så de to beste lagene der får plass i den nordiske turneringen Telia Masters. I stedet for å se på hver kamp hver for seg, så skal jeg prøve på noe nytt her sånn, og så ja, vi prøver oss på rett og slett en liten mashup med memes, highlights og musikk. Let's go! Ikke ha Q, han kommer til å gå rett inn i jorden her også. Åh, oh, dette er ikke... Oi, oi, oi. Ja, det er veldig bra for topplaner til Bifrost. Kulberg ser etter part 2 av 1, men den, ja, den kommer aldri ut. Og Kis bare... Han bare så. Oi, oi, oi. Han bare så. Oh, det her er farlig. Og Kis er... Han var XP-en også. Ja, Kis er experience, men det er ikke Kals. Kulberg. Oi, ja, oi, oi, oi. Det her er jo bare masterclass av hvordan de gjør det. Dommer lukket til. Hva er denne punishen her? Det er jo helt nydelig. Look, can I... I just... Oh. Stewie. Oh. Look. Oh. Come on. Oh. I... Oh. Just... Oh. You... Oh. This is... Oh. Can I... Oh. Den dive nå! Den dive nå! På 3-24! Oh, never lucky mid lane også. Kulberg blir jagne, men han gjør en ganske god jobb. Flash ut nok, men det er bra fra Keys da. Tanu har tatt aggro. Det er veldig mye skader fra tårnskuddene. Jeg tror du må gi det her. Ja, det her er kjempebra spilt av Kulberg. Kulberg har dansa som en gud, og så klart han mister jo så klart mye av den CS'en her. Thank you.
Ja, da får vi bare glede oss til det, som det er sagt. Tusen takk for intervjuet, Bruland. Nå skjer det noe. Ja, nå er jeg... Alla, det er brødskutten. Hva du sa? Hallo? Det er brusgutten, det var det han sa. Ah, brusgutten, ja. Ja, men det er fint å vite hvem mannen bak flaskene er. Ja. Det vi, det har vi et fjes til en flaske. Ja, bare så det er sagt, det var ikke alle de flaskene var ikke mine. Det var hele klassen sine. Men jeg satt ved siden av søppelkassa, så... Ja. Det er dessverre ulovlig å lyge på sending, men vi er nødt til å runde av...